God morgen alle sammen. Nå sitter jeg på Gardermoen, og jeg er på gaten helt alene. Jeg har gått gjennom passkontrollen, og nå er jeg tilbake. Nå skal jeg tilbake igjen til Amsterdam. Ja, så her er utsikten. Jeg har ikke fått filmet så mye mens jeg var i Oslo, fordi at av en eller annen grunn så klarte jeg å ta med selvfølgelig det ene minnekortet som var fullt. Og dermed ble det ikke noe vlogg, men det går veldig fint fordi jeg har bare slappet av. Så nå er jeg tilbake i Norge, og søstra mi har renovert hele badet, så dette er sånn som det ser ut. Dette er badekaret, og alt er sånn svart-hvitt og matte black og gull. Så hun har gått for denne stilen, og så har hun her regndusj, veldig digg å dusje i. Og dette badekaret satt jeg i går, veldig, veldig deilig, med matte, svart dusj. Og det var utrolig digg. Den er veldig, veldig, veldig bra. Og her har vi da vaskene. Så de har gått for gull, matt, svart vasker og matt. Og så steinbord. Og gullknotter på vasken. Så mye skapplass og stort speil. Så er jeg utrolig fornøyd med hvordan det ble. Og her skal jeg da bo til neste uke, så jeg er i Norge i 2 uker. Fordi det er lockdown i Nederland, så bestemte jeg meg for å ta litt av Norges tur. Så jeg jobber jo fortsatt, men jeg har hjemmekontor. Og ja, hva synes dere? Ble ikke badet veldig fint? Jeg synes det er utrolig fint. Så søstra mi fortalte meg litt om hvor ting er fra, for de som lurer. Så denne her er fra Kid, og den her er fra Kid. Så hvis du liker liksom duftlys, som er veldig fine, så anbefaler vi Kid. Og flisene er fra Fliskompaniet. Denne er fra Electrolux. Og det er både tørketrommer og vaskemaskin i en. Så det er veldig praktisk, fordi det tar ikke så mye plass. Og denne benkplaten og disse skapene er fra Svensken og jeg. Og det er Svensken og jeg firmaet som har renovert hele dette badet. Så hvis du trenger et nytt bad, så vil jeg anbefale de sjekker målinger på badet. Og vi har også tatt ned hele den veggen der for å bygge ut 40 cm. Så dette badet er litt større enn det var før. Det forrige badet var helt... Jeg har kost meg masse i Oslo, og nå er jeg på vei tilbake igjen til Nederland. Det er lockdown i Nederland akkurat nå. Men det betyr jo også at jeg kan filme flere videoer, forhåpentligvis. Jeg jobber nå... Så jeg har kost meg masse i Oslo, og har brukt veldig mye tiden min sammen med familien min. Av en eller annen grunn så går fokuset til kamera veldig av og på, så jeg har veldig lyst til å skaffe meg en nytt kamera etter hvert. Det er utrolig deilig å sitte her på Gardermoen helt alene, sitte på gaten. Det er bare meg her, og jeg flyr 15.30. Ja, i dag så bare sto jeg opp, chillet. Jeg har binget hele serien som heter Industry. Så hvis du ser etter en ny serie, så vil jeg anbefale den på HBO Max. Veldig, veldig bra serie. Handler om finans og hvordan det er å jobbe i den travle verden i corporate. Og det er veldig, veldig spennende. Det er veldig mange ting som skjer. Det er 8 episoder, og de lager en ny sesong akkurat nå, så jeg gleder meg til den sesongen. Ellers så går det veldig bra med meg. Jeg jobber veldig mye, og på grunn av Black Friday og jul, så det blir veldig mye overtid og mye ekstra jobb. Jeg har fortsatt... hovedansvaret for Nord, som betyr at jeg har ansvaret for Norge, Sverige, Danmark, Finland, Storbritannia og Irland i Bestseller, som er liksom en fashion firma som eier Vero Moda, de eier Only, de eier John Lindeberg, Jack & Jones og mange andre brands som Name It og sånne ting. Og det som er veldig fint med å jobbe i sånne selskaper er jo at de gir deg blant annet noen fordeler da, som for eksempel gym, sånn at de betaler gymmen for deg og sånne ting. Så hvis jeg har tenkt å skrive meg opp på et treningssenter, og så kan jobben min betale for treningssenteret da, og det er veldig, veldig deilig. Ellers så dekker de også helse
forsikring, som er veldig, veldig fint også, fordi at det betyr at jeg slipper å betale for helseforsikringen min selv. I utlandet så må man betale egen helseforsikring, og det kan koste rundt 1500-1000 kroner for bare helseforsikring, og per måned da, så det blir jo ganske dyrt i lengden. Så jeg er veldig takknemlig for at jeg har en sånn type jobb. Det er veldig vanlig i firmaer at du får sånne fordeler, og ja, får jo også julegave fra jobben, og så siden sist så har det skjedd veldig mye, så jeg tenkte å gi deg en liten oppdatering på det. Så jeg skal prøve å fortelle litt mens jeg legger inn bilder akkurat her, så hvis jeg får det til. Og så, ja, de siste månedene har jeg blant annet fått muligheten til å jobbe med firmaeventet. Og det betyr da at jeg var med på et prosjekt som, eller et prosjekt, det var ja, et veldig, veldig stort prosjekt, basically, som betyr da at vi skulle lage en stor fest. Firma hadde da leid ut en stor fornøyelsespark, og så hadde vi hus, altså boliger der, og siden dette er vlogmas, så må vi jo selvfølgelig ikke glemme å åpne kalenderpakkene, og jeg har ikke gjort det på mange dager nå, så nå blir det mange pakker som blir åpnet samtidig. I dag er det 11. desember, og det er lørdag, så vi må åpne fra 6. tror jeg. Ja, 6. til 11. Så nå blir det da en del pakker som skal åpnes. Så denne her er ikke den mest stødige pakken, men den er dritfin. Jeg blir alltid sånn, å herregud, se på denne pakken når jeg åpner den. Og det er utrolig gøy, så nå tenkte jeg å sette dere på en liten tripod, og så skal jeg åpne pakken. Nå står dere litt sånn perfekt til, og i dag skal vi åpne nummer 6. Så her har vi pakke nummer 6. Neglene mine er helt ødelagte på grunn av det var kaldt, og jeg hadde lange negler. Så jeg gleder meg masse til å åpne denne. Føles nesten ut som parfyme igjen. Og i dag så fikk jeg denne Memo Paris Irish Leather. Enda en parfyme. Nå er det en del parfymer i denne, ja, i denne kalenderen. Nå skal vi åpne nummer 7. Håper det er greit for dere at jeg bare åpner flere pakker samtidig, fordi det er det som er lettest for meg, så jeg prøver å på en måte lagre opp sånn at denne delen av videoen kommer til å være en del pakker. I fjor var det vel, så hadde jeg vlogmas nesten hver dag, eller to dager om gangen. Her er Ila Lip. Skal prøve å fokusere. Lip Wrap Hydrating Mask. Spennende. Gleder meg til å teste ut denne. Veldig fin pakket. Skal bare sjekke den ut. Og her er den. Herregud, excuse my nailer, ass. Fy fader. Den knakk skikkelig. Se på nailene mine. Det er liksom, den her har knukket, den der knakk her. Og denne her knakk her, så jeg blir helt sånn, uff, må kanskje finne en negl så langt, så kan fikse neglene mine, men uansett. Den er jo dritfin. Så sykt spennende. Aldri prøvd noe fra dette merket før. Og da er vi på nummer 8. Herregud, det er dritvanskelig uten negler å gjøre ting, synes jeg. Spennende, den var mye større. Paula's Choice, denne her har jeg hørt mye bra om. Gleder meg til å teste denne. Resist Paula's Choice Optimal Result Hydrating Cleanser. Og det er sånn reiseformat, så det er jo perfekt når man er ute på ferie eller skal en liten weekendtur. Så denne her var jo veldig, veldig fin. Silk Lotion, jeg bare håper ikke at, eller jeg håper jo at jeg kommer til å digge disse produktene, men jeg vet at dette merket er ganske dyrt. Så dette er da Sten og Strøm i Nederland sin adventskalender. Så nummer 9. Dette er også en ganske svær en. Ah, så sykt fin. Yay! Jeg elsker Moroccan Oil, og dette er en dry shampoo.
Den er for light tones, så jeg vet ikke om, jeg bare håper at den er sånn bare hvit. For all hair types står det, så det er jo bra. Soft silky feel. Ah, jeg elsker dette merket, så det er perfekt. Og så er vi da på nummer 10. Vi skal hele veien opp til 11, folkens. Så her er vi på nummer 10. Den er ganske svær. Ja, her har vi en liten pakke fra The Ordinary. Caffeine Solution. Denne her kommer jeg nok til å gi til gave. Herregud, så mange gode produkter. For de som lurer, så betalte jeg 1000 kroner for denne hele kalenderen. Så det er en ganske god pris for så mange produkter. Mye av det er travel size, så nå fikk vi denne. Eau de Cologne, enda en parfyme. Istanbul, Eau de Cologne. Discover the hidden scents of Istanbul. Spennende. Instructions, spray in upright position. Ja, jeg har aldri... Ja, jeg er veldig, veldig glad i parfymer, så dette passer meg helt perfekt. Og det var det for denne delen, og så la oss fortsette å filme vloggen min. Nå er vi inne på der hvor folk pleide å bo. Så her er hvor vi er nå. Og vi skal inn på slottet senere. Dette slottet ble bygget 660 år siden. De sa at det tok omtrent 30 år før slottet ble bygget ferdig. Her er det noen sko. Og de representerte folks sosiale status, står det. Og det er veldig spennende å lese om. Jeg er her sammen med min kjæreste og moren hans. Og her kan man sitte og lese om forskjellige ting i rommet. Oi, kjenner det her. Spennende. Akkurat nå på kartet så er vi her på A og B. Og så skal vi kanskje gå til C. Og så kanskje gå til 1, 2, 3. Fordi da kan vi på en måte gå inn i slottet. Og så alt er på engelsk. Så får man en nøkkel. Og der står det på, og så kommer de til å ha sånn høytaler. Guide på engelsk. Nå er vi inne. Ifølge historiene her, så var det en mann som het Hugo de Groot, som dyr Hugo den Store, som gikk inn i en sånn kiste her fordi at han ville rømme, og han klarte det for 400 år siden. Så det er derfor dette slottet er ganske dedikert til han, eller til hans historie, fordi at han klarte å rømme fra alle på en ganske ekstraordinær måte på den tiden. Og hovedgrunnen til at han klarte det var fordi at han klarte å få bøker til seg i en sånn stor kiste. Og 27. mars, på 400 år siden, så rømte han i
denne kisten, eller de sier at dette her er den ekte, men de er veldig usikre. Det er to andre, en som ligger i Amsterdam og en annen som ligger i Nederland, som de tror er den faktiske kisten som han brukte. Og ja, her står det liksom den ekte kisten. Så de regner med at den ser hvertfall sånn ut. Og ja, det er en veldig morsom historie som de har her. Nå er jeg på toppen av slottet, og vi har en sånn nøkkel med oss for å kunne høre masse om historien, og så kan vi slå på forskjellige deler. Nå er vi ute, og der kan man ha sånn bed and breakfast i det hvite huset, og der er slottet som vi nettopp var inne i. Er det ikke fint? Og nå er vi på baksiden. Spennende. Så nå er vi ferdig her og skal hjem. Så tusen takk for at du har sett på denne vloggen. Håper at du likte den. Ha det!